Gleder du deg til jul? Ja, gleder meg veldig. Vi gleder oss veldig til jul. Ja. Til showet ønsker meg mye sang og moro og juleglede, det dere det? Og le. Tror du på julenissen? Nei. Og du? Jeg tror veldig på julenissen. Nei, det en Toralf jo! Hallo! Der kommer luremusa! Han hadde blitt utsatt for luremusa en gang I ungdommen. Ringblad lo veldig. Gjorde du det? Ja. Jeg ledde meg gjennom hele forestillingen og koste meg. Jeg synes dansenummeret var veldig artig, altså. Det var veldig overraskende på slutten der. En DVD, så jeg kunne kose meg med denne her flere ganger. Jeg har ledd, så jeg tisset på meg. Hva var det gøyeste? Det må ha vært Santa Baby. Det innmari kult å få et glass I jul, liksom. Det jo det. Hva det deiligste med å spille Og jul med din glede? Nei, min. Enkel sjel fra jul. Jeg synes også det var veldig gøy. Det bare kona som stod der, så jeg måtte bare... Det var ikke gøy det. Så den sangen her, den til mannen min. Hvor du? Marie, jeg savner deg. Rad 19, Olav. La oss si at den ganske motsatt, den sangen hjemme hos oss. Og jeg spilt I juleshop, her var jævla her. Ja, jeg har gjort det meste her hos oss I år. Og så kommer hun hjem I kveld, og da alt fint. Hei, strålende! Vet du hva, I år så har jeg lyst til å trekke frem Gangbreakers, altså. Ja. Fantastisk musikalitet. Velkommen hjem. Velkommen hjem. Det litt sånn blanding av show og curling. du fornøyd med premieren? Veldig, veldig fornøyd. Ja. Kjempebra. Gratulerer. Takk for det. Nå gleder jeg meg. Du kommer til å spille I hele desember nå, og det gleder jeg meg virkelig til. God jul med din glede!